Velkommen til denne hjertepodden. I dag skal vi snakke om arteriflimmer, eller hjerteflimmer på godt norsk. Og Øyvind Christensen, hva er egentlig arteriflimmer? Arteriflimmer, det er en rytmeforstyrrelse, eller ledningsforstyrrelse i hjertet. Det vil si at hjertet trekker seg sammen uregelmessig, ikke synkront, og da får man en dårligere pumpefunksjon i hjertet. Dette kaller altså dere og fagfolkene ikke en hjerte. Svikt, men det er jo vanskelig for oss andre å skjønne. Vi tror vel da er det en svikt, er det ikke det? Nei, det er ikke, altså når vi sier hjertesvikt eller hjerteinfarkt, så er det på grunn av hjertemuskelceller som går til grunne. Når de snakker om hjerteflimmer eller atrieflimmer, så er det en ledningsforstyrrelse eller rytmeforstyrrelse, så det går på rytmen i hjertet, ikke på pumpefunksjonen. I de siste årene så har vi hørt mer og mer om dette. Vi opplever alle at vi er flere og flere antagelig som får det, i hvert fall ser det sånn ut nå. Hvor mange har dette i dag? Vi regner med at ca. 85 000 har atrieflimmer i dag. Og forekomsten er økende, og det er første omgang på grunn av at vi blir eldre, for alder er en sterk risikofaktor da. Og så er det at vi leter mer etter atrieflimmer, og da finner vi også flere tilfeller. Er det mange som har det som ikke vet om det også? Vi regner med at ca. 30 til 35.000 har atrieflimmer, men som ikke vet om det. Og det er fordi at når det gjelder atrieflimmer, så til å begynne med så kommer den å gå litt, og da akkurat når man er hos legen for å finne ut av det, så er det ikke sikkert man har atrieflimmer da. Så faktisk du kan gå til legen hvis du tror du har det, så kan du gå til legen og så er alt i orden, men du kan ha det allikevel. Ja, det er akkurat det, fordi at du må ta et EKG, det er måten for å finne ut om du har atrieflimmer eller ikke, og det må du gjøre akkurat når du kjenner det ubehaget. Hvis du gjør det utenom når du kjenner ubehaget, så finner du det ikke. Hva er da symptomene? Hvordan vet jeg at jeg har atrieflimmer eller hjerteflimmer? Ja, det vanligste er at folk som har atrieflimmer, de sier at de har en følelse av at hjertet slår hulter til bulter. Det slår raskt og uregelmessig da. Og har man mistanke, har man følelse om at det er sånn, så er det lurt å kjenne på pulsen sin. Og det gjør man lettest på innsiden av håndleddet, rett ned for tommelen. Da setter man to fingre og trykker lett til, så kjenner man pulsen. Og da kjenner man i minimum 30 sekunder, og følelsen er uregelmessig og eventuelt raskt, da, så går man videre til lege for å få gjort en EKG. Men kjenner du ubehag? Blir du mer sliten? Blir du mer kortpustet? Eller hvordan er det ting også som dukker opp i forbindelse med dette? Ja, man kan bli svimmel, man kan få brystsmerter, man kan bli sliten, man kan bli tungpusten. Og får man det samtidig med at man har rask og uregelmessig puls, så er sjansen større for at det er atrieflimmer. Vet vi noe om årsaken til dette? Ja, i første omgang så er det jo alder. Jo eldre vi blir, jo større risiko har vi for atrieflimmer. Så har vi jo overvekt, inaktivitet, høyt alkoholforbruk, overdreven trening. Så det går på samme måte som andre ting, altså kosthold, aktivitet og sånne ting? Ja da, kosthold og især aktivitet og minske stress, det er med på å redusere sjansen for å få atrieflimmer. Men vi har denne som vi snakker om, kanskje særlig har hørt om mye i forbindelse med hjerteflimmer, arteriflimmer, birkebeinergenerasjonen virker jo som, er trening sunt, for å si det sånn, det virker jo som om stadig flere og flere får det, fordi vi trener mer, og kanskje i en alder der vi burde ikke trene så mye, eller er det noe i det? Først vil jeg jo si at trening, det er sunt. Men vi ser at for de som trener aller mest, det vi kaller for overdreven trening da, de trener nesten like mye, eller noen trener like mye som toppidrettsutøvere, og de har en økt forekomst av atrieflimmer. Men det skal også sies at det er farligere å sitte i ro enn å drive med overdreven trening. Så det er tross alt bedre å trene, for å si det sånn. Ja. Det beste er å trene så man blir litt varm og svett og litt andpusten, og presse seg iblant, men ikke drive og presse seg hele tiden. Men alt med måte, som på andre sider i livet? Alt med måte, ja. Er det farlig, eller hvor farlig, eller er det farlig å ha dette? Med atrieflimmer, det som er farlig med atrieflimmer, det er at det øker risikoen for hjerneslag på grunn av at det dannes tromber i hjertet, og disse kan ferme blodstrømmen opp til hjernen, og da
fordi kan du få hjerneslag. Og har man atriumfibrin, så vil de fleste måtte bruke kraftig blodfortynnende behandling som reduserer risikoen for hjerneslag. Men er dette noe vi, hvis vi først har fått det påvist, er det noe vi må leve med resten av livet? Må vi ha medisiner resten av livet? Eller går det an å kurere det, for å si det sånn? De fleste må nok ha medisiner resten av livet. Først og fremst blodfortynnende, men også kanskje medisiner for å dempe plagene. Hos noen så kan det være aktuelt med noe som heter ablasjon. Det er en behandling der man går via blodåra i lysken og opp til forkamrene i hjertet hvor atriumfibrin oppstår, og så brenner man av sånne områder. Så i de områdene som skaper atriumfibrin da. Ja, men jeg har jo også hørt, og har faktisk noen nære kamerater som da har vært inne, og det vil jeg si da, på folk som liksom restarter hjertet. Ja. Er det også en metode som brukes? Ja, det er det vi kaller for elektrokonvertering da, og da slår du ut all elektrisk aktivitet i hjertet, så hjertet får starte på nytt, og da er jo tanken den, og det gjør det jo ofte da, at da begynner det med sinusrytme som er den egentlige rytmen til hjertet. Så da kan vi faktisk, om ikke blir bra, så blir det i hvert fall normalisere seg da. Ja, det blir det, men vi ser ofte at det er tilbakefall. Men det, hos noen så var det, kan det være år da før det går om til atriumfibrin. Hos andre så går det bare uker. Du gir jo mye råd på hjertelinjen om dette. Og oppsummert, hva er de viktigste rådene du gir til folk nå, siden vi har blitt mer oppmerksom på dette? Nei, det viktigste er å kjenne på pulsen og være oppmerksom på signalene. Får man rask, uregelmessig puls da, så skal man være opps og ta pulsen og kjenne etter. Og så er det jo selvfølgelig å være fysisk aktiv da, som er viktig. Ja. Da oppfordrer vi folk til å ta kontakt, snakke med deg på hjertelinjen eller på andre måter snakke med Nasjonalforeningen, og dere har informasjon om dette på nettsidene deres også, så du sitter der og vil gjerne ha kontakt med folk. Ja, er man usikker, og er mange samtaler om det, folk som ringer inn og føler et ubehag i brystet, så da er det bare å ringe hjertelinjen, så går vi gjennom symptomene, og da kan vi råde at det her høres ikke ut som det er noe fra hjertet, eller det her bør du ta videre kontakt med lege om. Og i neste hjertepodd, Øyvind, da skal vi snakke om hjertesvikt. Så da ønsker vi folk velkommen tilbake til det. Takk skal du ha. Bare hyggelig.